Kom da. Men når jeg dunker på døra, slukker han oss. Ellers så blir hele kåken dreka. Du får gjort lite. Får vi få se på deg, gitt. Hvordan tror du å sitte her? Og jeg er jo mindre enn deg, kom da. Ja, nå. Du må sette deg sånn, ja. Og så setter beina i kryss. Maler. Nei, jeg må ha dem sånn. Jeg har ikke sånn med kryss. Ja, nå sitter du bra, tror jeg. Eller er det jævlig ubehagelig, eller? Nei, da. Ja. Vi setter den på 40 grader. Nei, bare at den står på 10 grader. Nei, det er 10 minutter. 10 minutter er det. Men den står på mild... mild finbått. Ja, det har bare talt døra. Det her gikk mye fortere år siden, for å si sånn. Du gjør ikke det, jo. Nei. Det gikk en kilo mindre enn meg, da. Gikk det fortere? Ja, det gjorde det. Nei, det gjør jo ikke det. Nå, Roy, når jeg så deg, skulle jeg følge hodet ditt med hodet mitt. Det kan jeg for faen gjøre, også. Ja, men da hadde du fått nakket lenge, for faen. Vi kan se på videoen, da. Å, legger jeg meg. Nei, jeg følte at det gikk jævla mye fortere, men jeg veier jo 12 kilo mindre enn Roy, da. Åh, fy faen, jeg ble helt gående. Du skulle godt ha kjørt andre veien nå, så du ikke har blitt så fucka. Åh, fy faen, det der knakk meg, ass. Det må jo sette en i veien. Det er vassen til. Det er nei. Er du klar? Jeg lager vannet! Jeg tror kanskje ikke det er, så jeg skal være snill. Jeg tenkte det hadde vært morsomt, liksom, men så tenkte jeg litt for støtt. Han driper oss. Oi, da stoppet han nesten. Han gir sånn med meg. Nå blir han snart ødelagt. Garantert. Jeg er sikker på det ikke, da. Uff, han så bra, ass. Åh, damn. Opprør. Nei, men jeg tror jeg er så kul den her litt, ass.